Hei og velkommen til en på TV og en ny utgave av Stjernekokken. Det sies at jo flere kokker, jo mer søl. Vi får se hvordan det går når Line Meister og Vebjørn Sand lager thai-gryte sammen med Mats. Det er ikke så en dritt, da. Konge! Bra jobba! High five! Hei og velkommen til Stjernekokken. I dag har vi fått med oss kjendisen Line Meister og kunstneren Vebjørn Sand. Vi tre skal ha det gøy, så bare følg med! Line Irene Meister ble rikskjendis dagen i 2007 var deltaker i Robinson-episoden på TV3. Siden den gangen har hun vært med i en rekke TV-programmer. Og høsten 2012 gjorde hun det svært bra i Skal vi danse, hvor hun konkurrerte mot blant annet Vebjørn Sand. Vebjørn Sand er først og fremst kunstmaler, men er også kjent for å ha laget installasjoner og byggverk. Ja, Lini, hva foreslår du vi skal lage i dag? Med Vebjørn, jeg har snakket litt om det, da, og vi kom frem til at vi skulle lage en thai-rett. Vi er veldig glad i det, er vi ikke det? Jo, kjempeglad. Er du glad i det? Ja, er det sterkt? Det kan vi velge selv. Jeg er ikke så kjempeglad alt for sterk for mat, er dere? Hva er du? Vi tar den sånn midt imellom. Ja. Ja. Den gyllene middelvei. Ja, ja, det gjelder for alt i livet, også for matkunst. Ja! Ja. Så nå er vi i gang. Yes, men hva trenger vi først da? Først trenger vi ingrediensene. Ok. Så er det riktig. Ja, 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 gjorde du, gjorde du. Ingrediensene. Vakrere, bedre, mer presist, kan ikke sies. Hør det der da. Flørtepussen. Ja, det kan du si det. Vi har jo allerede gjort klart noe i kjøleskapet, ja, som vi kanskje kan ta fra. Det gjør vi. Så kommer selveste selveste, og da er det jeg til slutt. Ja, det er det, vet du. Sånn er det. Sånn, og til denne rett. Er det mer vi skal ha ut nå her? Ja, Santa Maria. Den der. Santa Maria. Og oljen. Så vakkert navn, Santa Maria. Ja, det er meksikansk. Det er jo den hellige Maria. Ja, er det det? Helgene Maria. Ja, hun fra Jesus. Ja, det er, vi er dypt inne i Bibelen. Det er vi på veldig trygg grunn. Ja, håper det. Uansett så er det kulturelt sett. Ikke si at du er kristen. Veldig, veldig godt. Er du kristen? Er det noe det er verdt å kjempe for, så er det det Jesus står for. For det er, likhet. Det er likhet mellom menneskene, det er respekt. Og det er det som er fundamentet for vårt demokrati og menneskerettigheter. Så det kjemper jeg for. Bli kristne, folkens! Ja, og så trenger vi kjele, kanskje? Kjele, ja. Vi trenger ris, da. Hvor er risen, ja? Hvor er risen? Her er det ris. Her er risen, står her. Åja, skal det ikke... Nei, det er bare søppel, tror jeg. Nei, det er sånn ordentlig ris. Det er sånn ordentlig ris. Se på den flotte posen der. Den er mye bedre. Langveis lang. Den kommer rett fra risåkerne i Kina. Kina. Se her. Hey, kult! Var det du bestilte via nettet? Sånn. Sånn. Så trenger vi en stor kjele til å putte alt. Der. Det blir jo evidentlig. Det blir klitsen. Oh. Og så trenger vi en stekepanne. En stekepanne her. Her er den. Hva skal vi kalle retten? Ja, skal vi se. Lin-mas-san-retten. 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 Nei, men dere må også være inkludert i... Åja. Hva skal vi kalle den, da? Alle gode ting er tre. Ja, alle gode ting er tre, ja. Og til denne retten, alle gode ting er tre, så skal vi ha mer enn tre ting. Vi skal ha baby-mais, vannkastaner, bambuskud... Nei. Nå ble jeg veldig usikker her. Vannkastaner og bambuskudd. En kokosmelk. Santa Maria red curry krydder, eller green curry. Og olje til å stekke kyllingen i, som vi skal skjære av. Da starter vi med å sette på risen, for den skal koke i 15-20 minutter. Da må vi se på denne posen. Aldri, skal vi se her. En liter ris til en halv liter vann. Da gjør du det. Nå må vi bare ta den på gefyllen her. Ja. Jeg tror vi bare må føle oss oppi her, da. Nei, men vi må... Ha vann først. Her har vi vann. Ja. Hvor mye vann, Line? Hva står det her? Oi, unnskyld. En liter ris til en halv liter vann. Til en og... Og en halv liter, ok. Det en liter viktig, ris. Viktig presisjons... Hvor mye er det der, da? Dette er vel en liter? Ja, en liter. En liter, ja.
Og så oppi her. 1,5 liter vann. Hele greia, Anti. Du har 1 liter. Og så trenger vi en halv til. Du trenger en halv til. Så da fyller jeg rett og slett den her opp med vann. Da. Det er med ris, ikke sant? Mm. Det er slik vi måler nå. Ok, er det det? Ja, jeg kan ikke forstå alt enn at dette nå det må jo være det. Skal bli 1 liter. Du har 1 liter, Line, var det ikke det? Det er halv. Ja, men var det 1 liter jeg skulle ha? 1,5. Nei, 1 liter ris til 1,5 liter vann nå. Her. Og det er 1 liter ris, da. Ja. Skal vi se, det her er... Det er greit å legge ris man aldri lager. Dette er samarbeid. Det er det, altså. Og så må vi skylle den i vann. Her, da. Skal vi skylle i vann? Ja. Bare sånn. Hvor mye skal den stå på, Line? Ris pleier som regel å kokes på svak varme, så vi kan kanskje sette det på sånn middels. Ok. 8, da. Ja. Da er det bare å kjøle eller, opp her. Ja. 6. Oppi der, ja. Oi, oi, oi. Så må vi ha lukt til det. Men det var feil. Det var feil kjelen. Det var feil kjelen, Vebjørn. Nei, det var det ikke. Jo, så hun sa det, hun. Vi skulle ha den i den, men det får bare være. Vi kan... Vi bruker det vi har. Vi bruker det vi har. Ja. Men vi må ha lokk, da. En lokk, ja. Det skal jeg finne. Det må vi være her. Kan vi lokke fram et lokk? Ja, kan vi lappe et lokk. Men kan vi bare putte bitt litt salt etter? Ja, litt salt på det. Selv om ikke det står på posen. Sånn. Da rører jeg dette litt salt på området. Så skal man ikke røre. Bare la det koke i 10-15 minutter. Ok. Sånn. Og så... Da kan vi begynne å skjære kyllingen. Ok. Kyllingen. Gud, du gjør det, Linje, for jeg er veldig dårlig på å skjære. Skal jeg gjøre det? Ja, nå er det veldig... Hvor mye skal vi skjære, da? Tja... Hvor mange personer er vi? 3? Mm. Tre personer. Jeg er veldig dårlig i regning. Har du god regning, Vebjørn? Hvor mange vi skal ha? Ja. Vi skal ha til 3 personer. Da blir det 3 stykker, da. Ja, da blir det 3 stykker! Ja! Ja! Ja, den... Det var godt vi... Fant ut. Se her, se på den erfarne. Se på det der, da. Fy søren, du burde være med på å spille fiseren. Jeg er så god til å skjære. Sjekk her, da. Du skjærer akkurat som en sånn stjernekokk, men ja. Du holder de fingrene. Se på det her. Med selvsikkerhet, innlevelse, kjærlighet. Slik skal en kvinne lage mat. Så skyldig, ja. Ja. Men kanskje vi skal sette på ovnen? Du lager mye mat, Line. Jeg ser på hvordan du gjør dette her. Også med den omtenksomheten du nå går inn i å lage denne maten her, vitner om en kvinne med et stort hjerte. Det gjør det, altså. Og en... Han, mannen din er heldig, altså. Så hyggelig, ja. Du blir skapet deg kvinne på at du har. Jeg er heldig som får være her med dere i dag. Ja, det er hyggelig. Men kanskje vi skal sette på ovnen, for det skal jo være ganske varmt. Den ovnen er vel her. Hvor mye skal den stå på, synes du? Kanskje 8. Skal jeg helle litt olje, da, kanskje? Ja. Litt med solsikkeolje. Jeg synes at det... Og så ligger han her, da. Det så litt dødt ut. Den skal bare stå der. Har vi lyst til å bruke platen? Ja. Vi har gjort det. Den har vi kuttet på. Og den er den der? Den er på topp 8. Ja. Vi kan jo også begynne å sette på den her. Det er ikke veldig mye. Men er det 6, er det nok? Nei, det skal kokes på svak varme. Ok. Da er vi på... Da er vi på svak varme, da. Og den er på? Den er på 5. Skal den litt høyere? Litt høyere, og så kan vi putte olje oppi. Det var du. Det er det jeg som er skal. The oil man. Oljemannen. Oil man. Nå sier man at du må begynne å trene, Vebjørn. Håkke opp en kork en gang, jo. Nei. Er du glad i å lage mat, Vebjørn? Ja, jeg har ikke fått så mye anledning til å lage mat. I New York, der jeg bor, så er det mest delivery food. Ja, og det er det, ja. Her får man levert mat på døren, og det er noe jeg har benyttet meg av. Det er faktisk opp til 3 ganger om dagen vi får mat på døra. Men det er varmt. Nei. Varmt. Men det er en, akkurat som dansen. Ja. Det er en dimensjon i livet jeg har lyst til å utforske. Ja. Når den tid byr seg. Ja, ja. Så jeg føler at jeg kan også bli god i å lage mat. Ja, ja. Selvfølgelig. Alle kan lage mat. Det er bare, hvis man kan lese, så kan man lage mat. Nettopp, ikke sant? Det er bare å følge oppskriften. Ja, nettopp. Så du går mest for junkfood i New York når du bor der? Nei. Ja, altså der har man... Det er på Manhattan, på den øya jeg bor, som er det man tenker på først og fremst når man nevner New York. Okay. Er ovnen på? Der kommer det så mye fersk mat inn. Det er ingenting som produseres der, egentlig. Nei. For det er jo bare en liten øy. Ja. Så det kommer fersk mat gjennom tunnelene over broene i biler og tog hver dag.
Og det er så mange mennesker som spiser opp alt hele tiden, ja, ja. Så det er alltid fantastisk mye fersk og fin mat å få på en jul. Og jeg er veldig glad i sashimi. Ja. Så jeg spiser i alle fall sashimi fire dager i uka, og så er det... Så du lager mat selv? Lite mat selv. Så derfor så var det så fantastisk å komme til kokkeprogram, så jeg kan få lære litt. Ja, ja. Jeg også, at jeg har muligheten til ja, å... Lære litt. Og lage mat selv. Komme litt videre i livet. Det er bra. Så bra! Ja. Men her får du ikke mye frest. Nei, en døren jeg skal sette på full. Den står på full gifra, da. Her er den. Men den dere kan bare... gjøre, man kan jo bruke bittelitt av... Sausen. Sausen, ja. Vann ja. Til for eksempel vannmesken oppi her, litt sånn. Ja. Ikke så mye. Nei. Og så litt fra den. Mm. Da blir det ekstra godt. Da blir det ekstra godt. Stilig, altså, Linni. Du er klok. Er jeg klok? Ja, du klarer å lage mat. Ja, Linni har kloke øyne. Ja, det så jeg første gang jeg så henne. Så Gud, jeg må komme hit ofte. Bare... Det, hun har kloke øyne. Ja. Vil du putte det opp i meg? Ja, det var veldig hyggelig. Så jeg kunne gjøre det. Kan du putte opp i? Hele greia? Ja. Alright. Hele greia. Nå begynner du å frese her. Så bra. Nå begynner du å få dampen her. Og så de kan vi putte opp i. Det får du gjøre det, Bjørn. Jeg putter opp i de. Ja. Mm. Oi, opp. Og så kan vi kanskje skjære de babymaisene i to, siden de er så innmari store, og vi har ikke så stor skjele. Ja. Mm. Jo mer kokke, flere skjele. Nei, ikke sant? Der har vi den. Har du lyst til å dele dem, Mats? Ja. Bare dele dem midt på, så slenger de opp i. Hvor mange bare... Nå må du lære Aline hvordan hun skar, så ikke du tar fingertuppene. Ja, da, jeg skal gjøre det. Ikke sant? Du holder sånn. Okay. Sånn. Så... Sånn. At du holder sånn. Hvis du holder sånn, så kan du ta tuppen din. Vet du. Du må alltid, når du skjærer ting, så må du gjøre sånn. Det var sånn Linni gjorde. Ja. Så nå gjør du det her nå. Så tar du, holder du den, og så holder du sånn som jeg. Sånn, sånn, sånn. Sånn. Gjør sånn. Sånn, og så tar du den legger over. Sånn? Ja, så skjærer du. For da tar du ikke fingertuppen. Ja. Nei! Nå skjærer du akkurat som en mesterkokk. Nei, sjekk her da! Jeg er skikkelig proff. Enda mer mat. Der har vi den! Det var jo kjempebra, Mats. Du sier at du ikke har lagd mat før. Nei, men jeg har vært i ett kokkeprogram, og der lærte jeg det. Og det var jo... Det har jeg tatt med meg, så man må altså lære av de som... Kan du røre litt her, Denne? Ja. Nå begynner det å skje ting overalt her. Ja, nå er vi i full gang her. Der levde vi litt småfarlig, men nå er vi på trygg grunn. Og her må det passes på. Følg opp her nå. Åh, nå begynner det å lukte herlig også. Åh, det lukter skikkelig digg. Linni, dette her er et eventyr du tar oss med inn i nå. Ja. Åpner opp den... Du trengte bare snevitskjola di nå. Du hadde tatt oss med eventyret. Så du på det? Ja! Er det gøy? Jo, dritgøy. Sånn. Vi kan ta litt grann. Det er så spennende med den asiatiske maten, for det er en sammensetning av verdener, av forskjellige stoffer som er så... Ja. Det visste jeg ikke. Jo, altså med disse bambusene og alt dette her mot det, og det er utrolig... Gjessene, hva har du lært av alt dette? Ja, nei, altså, det er jo bare å spise den, så skjønner man at dette her er ikke poteter og kjøttkaker. Dette er annen type mat som settes sammen, og det synes jeg er så deilig med det asiatiske kjøkkenet, og så er det også lett. Det er det? Ja. Stilig, da. Man blir ikke sånn veldig tung om å ta seg en veldig lang middagslur etterpå, men det er... ren, frisk, deilig mat som gir masse energi og overskudd, som man kan kjøre på videre. Stilig, ja. Det er bra, altså. Gleder du deg? Jeg gleder meg skikkelig til å smake dette, altså. Ja, jo. Gleder du deg, baby? Ja. Det er yndlingsretten deres. Dette blir... Ja, bare yndlingsretten din. Dette blir favoritt. Nei, dette blir... Det blir jo det. Ja, ja, det blir det. Ja. Ok, jeg kan innrømme en ting. Det er, altså... Tja. Laks liker jeg veldig godt. Laks er veldig... Og så er det så sunt. Omega-3. Nettopp, det er litt sånn digg. Det er viktig å steke kylling ordentlig. Hvis ikke, så kan man bli syk. Ja. Å, kan man? Salmonella, tenker du på? Ja. Man kan bli... Det er veldig viktig at kyllingen er ordentlig gjennomstekt. At den ikke er rosa inni. Hvordan ligger den? Har vi skudd på den platen? Den står på 9. Den står på 9, fordi de skal oppi der etterpå. Hvordan går det med risen her da? Den står litt døy. Den skal bare kose seg. Ja.
Ok, jeg håper du gjør som du gjør, altså, Linni. Jeg gjør. Dette klarer vi tre sammen. Dette klarer vi. Yeah. The Dream Team. Husker jeg så den musikken? I'm a survivor, I'm a forgiver. Det kan jo ikke være, det kan jo ikke være veldig vanlig, for jeg kan jo liksom ta på den nå. Det skal være svagt, men man skal ikke kunne ta den. Nå har jeg riktig nok veldig... Men nå tok jeg... Nei, men ni holder hvertfall. For det meste er 12. Nå skal koke på svak varme. Det putrer og koser seg der. Nå er det bare veldig tatt. Nå er det bra. Nå skal vi putte opp i... Oi! Gud av meg. Jeg kan bare skylle det. Skyller du den? Du kan bruke den her imens. Det er bra vi har litt ekstra her når du blir så glad. Det er sånn som man sier. Alt flyr rundt. Flere kokker, flere søl. Ja! Og godt er det. Men vi kan putte opp i litt krydder her. Ja, det er godt. Er det veldig sterkt, tror du? Nei, vi kan jo velge selv. Det er derfor vi har den her. Ja. For den gjør det mindre sterkt. Takk. Skal vi finne en spiseskje, da? Sånn. Mm. Da. Oi, det er noe som er bortfattende. Ja. Bare ikke begynne å spise ild. Sant? Kanskje du kan blande det? Ja, det kan hende vi spruter ild. Nei. Er det gærne? Da begynner du å brenne. Ja. Jeg skjønner godt at du ikke lager mat. Altså. Du går til å brenne hele leiligheten din i New York. Fireman! Sånn, så putter man pulveret sammen med kyllingen, og så blander man det godt inn. Og se på den drevne, omsorgsfulle, varme røringen der. Jeg ser det. Det er bare med kjærlighet. Dette er mesterlig. Meisterlig. Meisterlig, ja! Vi kan være tre meisterkokker. Ja, tre meisterkokker. Sånn, så skal vi ha det oppi der. Ok, det der oppi der? Yes. Ja. Mats, er det nå altså? Ja. Men skal jeg hjelpe til? Bare åpne deg, Mats. Nå må jeg treffe. Sånn. Okay. Og så skal alt oppi her. Jeg ser ingenting. Jeg ser alt går fint. Sånn. Du, babyhjern. Hva skjedde? Du, han står i halen. Sånn, og så blander vi bare alt som ligger oppi her. Var den god? Var det hatt? Hva er det som skjer der borte? Hæ? Der! Du lurer meg! Men vi skulle gjerne hatt en større skjele, men den brukte vi risen til. Så det funker. Det er så helt dødt ut der, risen. Da. Det ble litt trangt oppi der, men nå kan vi helle opp litt kokosmelk. Fantastisk! Mats, skal du klare å få opp det? Skal det kokos oppi også? Litt manpower. Kokosmelk! Ta-da! Det var jo kjempebra, og så trenger vi skje til. Skal jeg ta bort den pannen? Vi trenger ikke noe mer. Nei, den trenger vi ikke. Da, så kanskje vi kan bytte ovn, sånn. Så putter vi opp det her. Sjekk her. Se her, da. Her er damen som lager mat før, altså. Det er det jeg sier når jeg snakket om spennende møter mellom matvarer og altså råvarer. Ja. Tenk på kokos oppi det. Det er jo så eventyrlig. Er det det? Det er kjempedeilig. Så er det viktig å lage mat med kjærlighet. Ja, det er det jo selvfølgelig. Det er viktig å gjøre alt med kjærlighet. Ja. Er du ikke glad i kjærlighet med? Ja, hun har det, altså. Hun er et godt menneske. Det er du, det er dere også. Må det bli god mat? Det er det. Det må jo bli god mat. Håper vi. Det blir jo det når vi tre har lagd den sammen. Å, så deilig med den kokos. Kjenner du det, Mats? Det er den deilige kokos... Å, det lukter digg. Hva? Det lukter så godt. Du brukte sånn kokossåpe ditt, jeg. Jeg pleier å bruke bambusskudd oppi også, men jeg tenkte det holdt. Men det her, tror du ikke det? Det var skikkelig bra. Babyen er noe som har sølt her. Hva må du ta av, babyen? Og før det skal bare puttre for seg selv, så kan vi smake på om det er sterkt nå. Alle kan ta en skjele her. Bare på 16, da. Bare 16, da. Red curry. Litt mer. Skal vi ta litt grann til? Ja, litt mer. Jeg synes den ikke var så veldig hot. Sånn? Ja. Det er bare bra å svette litt, og så får vi sterkere immunforsvar. Og ja. Sterk mat, gjør man ikke det? Jo, man gjør kanskje ikke det. Får man bedre sjanse enn gjør man ikke det? Det rensker opp, vet du. Det vet jeg ingenting om. Ja, men du synger jo, du, Linni. Ja, men jeg har lagd veldig mye sånne tullesanger. Å, ja. Jeg har ikke sunget med hjertet mitt. Jeg har sunget med...
selvironi og humor, jeg vet du. Ja, jeg synger. Men hvis jeg synger fra sjelen min og hjertet mitt, så tror jeg kanskje det kan bli litt bedre enn Survivor. Altså, jeg tør jeg på. Men det du sier der, Line, det er veldig, veldig vist. Fordi jeg var så heldig å møte filosofen Arne Næss. Og han fortalte meg det, hvor viktig det er med litt tull- og tøysetid. Han ble jo en veldig gammel mann, og han tøyset og leket hele sitt liv. Så stilig. Det er veldig viktig å ha litt tøysetid. Ingen med voksne. Vi må ha med barnet med oss. Og så alt i sin tid. Jeg kunne jo ikke gjort det i dag, men det var morsomt der og da. Men nå er jo mamma blitt litt eldre, så nå gjør man andre ting. Nå lager vi mat med mat. Men du er mye morsommere. Men du derimot, du kan jo gjøre det. Du er single. Jeg kan bare... Du er helt unka. Joho! Fri taket. Ikke sant? Sånn, men da er vi jo egentlig ferdig. Da bare venter vi på at risen skal bli ferdig. Ja, og koser den seg her, vet du. Men ikke røre. Du må aldri røre i ris. Du kan lage mat. Nei, jeg bare skulle kjenne på vannet. Det de proffe kokken anbefaler, har jeg lært, er at man egentlig aldri skal røre i risen. Nei. Jeg pleier bare å gjøre det en gang for å få det ned, og så sette på laks og la man det bare stå til. Vannet er kokt inn. Så det brenner seg ikke på bånden? Jeg tenkte med sangstemmen og dette her. Nei, det er derfor det skal koke på svak varme. Ja, men da synes jeg kanskje at vi venter på dette, så synes jeg vi skal gjøre det, så bare stå og henge. Det er kjedelig det da. Ja, for den der er egentlig ferdig. Den bare holder vi varm til risen er ferdig. Så da synes jeg at du kanskje skal finne deg et maleri og male, mens vi skal ta oss en liten dans til Linni. Skal vi danse? Ja, vi skal danse! Han, Linni, Maestro, Matt, Alvaro og Ole Fenris kommer til dansegulv for sin dance. Ja! Ja! Landet jeg maler heter Dronning Maud Land, som er det norske området som ligger der nede. 7 ganger så stort som Norges fastland er det, og det ble annektert av kong Haakon den 7. i 1939. Takk for dansen. Takk for dansen. Du var helt fantastisk. Takk for det. Det var utrolig hyggelig. Jeg danset ikke som jeg ble enda med. Jeg endte opp med å se på deg. Ja. Her er det en gave fra meg, Mats. Ja, ja. Takk, altså! Skal jeg få det der? Ja, det er, selvfølgelig skal du få det. Å, tusen takk! Takk, altså! Du er kul, altså! Hvor får du all energien fra, Mats? Nei, det må du fortelle meg og seerne, for de er vi veldig nysgjerrig på. Det er bare å få diagnosen ADHD, det, så får du all energien. Men den bor jo litt i oss alle. Gjør den ikke det? Det er bare å få og hente den frem. Det håper jeg har litt av. Du har det? At den energien din er så god og full av kraft og begeistring, at det smitter. Takk. Ja, så da har jeg fått litt av det, ja. Takk. Og da er det kaldt og fint her. Det er sånn. Sånn. Skal du smake først, da, Mats? Jeg? Sånn. Takk. Og så veldig gjerne. Skal du gå med? Jeg tar masse. Jeg er så sulten og så glad i Linnis mat. Vi har blitt fôret på dansesenteret med de herligste kaker og boller og... Brus og sysedus. Jeg vet at... Det er ypperste klasse, og laget med den varmeste, inderlige kvinnelighet. Så hyggelig! Nå skal vi se her. Nå er jeg spent her. Det var bra. Nå skjønner jeg at kvinner er bra på kjøkken, altså. Er det sant? Fantastisk! Det var god, da. Det var kjempegodt. Nå må dere glede dere der hjemme. Lage denne retten. Åpner opp. For en vidunderlig verden. En smaksopplevelse. En smak av Linnis mat. Takk og takk med alle sansene. Ja. Alle, Linni. Dette her. Det seiler inn som min favoritt. Ja. Rett nå. Du kan spille oppskriften, du kan ta den etter nyår. Helt klart. Ja. Nå koser jeg oss. Det var det vi hadde fra Stjernekokken i dag. Det var hyggelig at dere var med oss. Vi er tilbake neste gang med flere kjendiser og nye kjendiser. Så ha det bra, alle sammen! Ha det!
begynne å skjære kyllingen. Følg med på Stjernekokken neste uke, for da er selveste Annedal Torp gjest. Hei, jeg heter Annedal Torp. Husk å se på Stjernekokken på MP TV. Er det gal, eller? Kjøttmarker. Vi har driti oss ut. Hvordan da? Hvordan har vi driti oss ut? Med denne. Med pastaen. Man skal alltid lese oppskriften først. Det har ikke vi gjort. Nei, vi bare satt i gang med godt humør, men det holder ikke. Nei. Den er ferdig, overferdig. Den er overferdig. Vi sliter litt. Nå spytter jeg i maten, så jeg snakker. Kan vi ta og legge på litt sånn her? Da ser det ut som jeg er på restaurant. Ja. Du ble vellykket, jo! Det er kjempegodt! Det var alt vi hadde. Ha en fortsatt fin uke.